Vask hendene grundig før du legger ned sonden. Det er veldig viktig med god håndhygiene. Etter håndvasken tørker du hendene godt. Mål lengden på sonden fra nesetippen til øreflippen og videre ned til brystbeinspissen. Merk den oppmålte lengden på sonden med en tusj. Så klipper du til komfyll duoderm som skal ligge på kinnet til barnet. Varm den litt mellom hendene først, så fester den seg bedre. Fest komfyll duoderm under nesen og på kinnet. Klipp til teipen og ha den klar til å feste på sonden når du har fått den på plass. Fukt sonden i morsmelka, da glir den lettere i nesegangen og ned i magen til barnet. Støtt barnet godt. Pakk det gjerne inn i en tøybleie eller i en håndduk. Det kan være lurt å gi barnet en smokk og noen dråper melk før du fører ned sonden. Før sonden forsiktig ned i magen via nesen. Stopp når du kommer til merket på sonden. Koble sprøyta til sonden for å sjekke at sonden ligger nedi i magesekken. Trekk tilbake stempelet. Det skal komme luft og melkerester tilbake. Så fester du med norgesplasteret som du klippet til tidligere. Sjekk at merket du lagde på sonden ligger ved inngangen til barnets nesebor.